Hvor mye Obai tar dere opp i klassa? Jeg tar aldri Obai. Tor ser, du er nerd, altså. Hei dere, vi kjøper colaflasker med navnene våre på da. Ja, dere! Dette er Fidjar. Alt han ønsker seg er å finne navnet sitt på colaflasken. Det er bare ett problem. Finner du ikke navnet ditt, eller Fidjar? Kari? Kari. Kom igjen, folkens, vi stikker. Det er så sykt digg å drikke brus med navnet sitt på oss. Hei, dere, vent da! Du er den eneste som ikke har funnet navnet på en colaflaske, det finner jeg. Hæ? Men Valblubb, hun har vel ikke funnet navnet sitt på colaflaske? Valblubb fant en hel sixpack med navnet sitt i går, hun. Hei. Skal gjerne hatt en billett. Ja, til... Så langt unna som mulig. What is the problem, young man? I can't find my name on a cola flask anywhere. It is never about finding your name, Fidjar. It was always about finding yourself. Can you help me? Yeah, sure. It is okay to impress yourself. You will push yourself harder than you ever have. We will change several times a day whenever I feel appropriate. Not in the morning. Focus, Fidjar! Never let mind wander. Finding the answer, Fidjar, is not easy. It will take a long time. Herregud, jeg kan jo bare bytte navn. Nå skaffer du. Sjekk, her kommer Fidjar. Nei, her kommer ikke Fidjar. Her kommer nemlig Lars. Lars. Hæ? Lars. Har du ikke fått med at jeg har kommet med etternavn, nei? Sjekk, Svensen. Så, Lars. Hva er det du heter etternavn, da? Fidjarsen.